Så jag ætla lukka visa dykon hos kalenderen ser ut i video. Som du ser så det verslig hver måned. Man henger den opp ved at bruker den her. Volle, skal jeg vann på. Ja. Så stender januarsanger. Så standa dian i etter, og så det forskjellige vidmersinger, nødgjørstavur, og så forskjellig om seg og folk, ja, det litt interessant. Løft å skjøte lunda og lomvi olko. Jeg har lyst til å gjøre det, så hvis jeg har flere generasjoner, eller flere etterlig som bruker kalenderen, så det forskjellig alt hva det jeg har de fleste i her. Og når skolen kommer, foklar, og så det en lesere atlan, og fyller også en vise som kalenderen, og så på bordstil får vi. Så det kan du bruka, annars har jeg skrivet en også dimmer skrift, så at man kan lagt skrivetiver hvis man vil heldig skrive føringer det eller også hårdt her. Så kan man bare skrive tiver i penne. Jeg heter så februar, grydlekvöld, valentinsdagur, nær kronprinsessa Mari fytler. Og øysene, altså, fullmåne og sånne kvartal, alt det der, tentring, när hvordan man ser ut til arbeidsdato. Han skal se vi kommer for det som rekker ut. Og når klokka var flott, det kan skal bli ikke minne så godt til det at jeg telefonen eller fyrjakken, men det kan alltid være godt, jeg vet det. Og så er det til påsker her, så er det ofte nek morgen og pukadekk, flaggdavur, sette epler nye. Nog stort litt, så jeg har litt virkelig stort litt gjørst, og jeg er rett og spørst folk som bruker sin ikke som setter epler nye, og som her vil si gjøre hva de halda høskant til å skrive som dato, så ikke bare det som man vanligvis skriver, men også det som folk bruker. Ja, som vil lære det for etter, så her vil jeg. Og ja, i mest, jeg har litt virkelig stort litt å gjøre fra denne kalenderen. Jeg tror ikke hvis jeg tenker allt. Det ska också överraska sig att det får han. Det är så den 1. december. Det är snurra fotter och 18 så är det så det är hemmasida och så är spurningar om hur godkännelsen så om. Som jag ska till. Jag ser det lite där. Så heter kalendern och det kan då börja vi att skriva till mig. Ett lag hemmasida hvis du finner det, men det skal ikke alle det knakter, så hvis du ikke finner det her, så skriver det bare til meg, og så finner vi det ut i akkurat midtelen av Messenger. Så ja, jeg har alltid her en 100 etter, så